Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. I dagens video så skal jeg ha en sinnssykt spennende video for dere. For i dag skal jeg ta for meg nok en trend som har tatt fullstendig av i resten av Europa og Amerika og så videre. Men det har enda ikke helt kommet hit til Norge. Jeg har kun sett én video, tror jeg, i samme sjanger, men jeg blir nok den første som tester det her. For i dag skal jeg ha en ish Victoria tester igjen. Bare at i dag, dere, så skal jeg teste Oslos verste, dårligste, mest grusomme restaurant. Altså, jeg vet ikke helt hvorfor jeg gjør det her. Victoria, vil du bli matforgifta? Vil du spy opp i mollene dine? Vil du ha rennarev resten av uka? Nei, jeg er ikke så gira på det, men vet du hva? Dette blir bra content for dere, så everything for you guys. Så jeg kan bare si med en gang at de siste dagene så har jeg sittet på min kjære telefon og scrollet og søkt og prøvd å finne ut hva i alle dager er Oslos verste restaurant når det gjelder alt, både mat, service, hygiene og renhold, altså absolutt alt. Jeg har da funnet nettsider med kakelakker på kjøkkenet, rotter og mus, stengt av mattilsynet 15-20 ganger. Altså, jeg har funnet så mye nasty. Og det finnes i Oslo, det gjør meg litt sånn redd. For jeg blir litt sånn, å fy fader, jeg må faktisk gjøre research før jeg drar på restaurant neste gang, liksom. For etter alt det jeg har lest, så er jeg litt sånn smålig traumatisert. Men jeg tror jeg har kommet fram til og konkludert med den som desidert er den verste av dem alle, og som ikke har blitt stengt av mattilsynet enda. Så da tenkte jeg, vet du hva, jeg griper muligheten mens den fremdeles er oppe og går. Jeg kommer ikke til å si navnet på restauranten i frykt for å bli saksøkt. Og så er jo det min personlige mening. Kanskje noen av dere har dette som sin favorittrestaurant, men jeg er i hvert fall sykt spent på å teste den ut. Så for å finne denne restauranten så måtte jeg faktisk gå inn på TripAdvisor, som jeg bruker hele tiden når jeg er på ferie, ute og reiser, bruker den i Oslo for å finne alle de beste restaurantene, beste tingene å gjøre og så videre. Men der kan du også lett finne det aller, aller verste. Så jeg søkte på Oslo, scrollet helt ned til bånd, blant 1300 restauranter. Og på bånd så fant jeg den kjære restauranten som jeg skal teste i dag med min venninne Nora. Men jeg tenkte at jeg kunne lese opp litt reviews for dere. For dem er det mange av. Og jeg kan bare si det med en gang at, som sagt, denne restauranten ligger helt på bånd. Alt som står om restauranten er forferdelig. Og jeg blir bare mer og mer stresset inni sjela mi. Så, ja. Where to start? Ikke bruk pengene dine her. Grusomt styr unna. Well, ok. Det er nasty bilder også. Her står det, please read. Så står det, er ikke sikker på om de som arbeider her snakker norsk. De burde da ha fått oversatt anmeldelsene og gjort noe med det. Har aldri spist så dårlig kinesisk mat før, og kommer heller aldri tilbake. Dette var ikke verdt pengene. Åh, som jeg gleder meg! Styr unna! Åh, når jeg leser det med utropstegn, så tenker jeg at det kan ikke være et så veldig bra tegn. Maten kom svært raskt til bordet, men hva hjelper det når det smaker oppvaskvann? Kjøttet var seigt, sausen var nesten bare olje med litt farge på, og risen klumpete. Det smakte rett og slett ingenting. Sur betjening hjelper heller ikke på. Kommer aldri tilbake. Her har vi en SOS. Styr unna. I den ene biten var det masse gelé-lignende masse. Ikke ok. Aldri, aldri, aldri mat fra denne plassen igjen. Well, damn. Og det verste da. Helt forferdelig og hår i maten. Sounds good! Her er det bare masse om at det var kaldt, det var hår i maten, hår i risen. Betjeningen var sure, jeg kommer aldri tilbake. Ok, mat. No service, no taste. Outdated, not recommended, not very good. Little salty, worst meal I have ever ordered, simply terrible. Ja,
Så jeg gleder meg. Tror dette blir et rimelig bra måltid, så uten å si så veldig mye mer enn det, så tenker jeg egentlig bare at vi kan sette i gang med dagens video og reise inn til Oslo for å besøke Oslos verste restaurant. Ok, så da har jeg kommet meg frem til Oslo. Jeg har møtt på Nora, som faktisk aldri har vært på kanalen før. That's pretty sick, men our history goes way back. Vi har kommet frem. Vi skal som sagt teste Oslos dårligste, verste, mest grusomme restaurant. Noe som kan bli veldig interessant. Du vet jo ingenting. Du vet jo ikke hvor vi skal. Nei, jeg vet ingenting, ja. Men det vet jeg. Og det er bare å grue seg, det kan jeg si med en gang. Nå skal vi mot Oslo S. Som sagt, jeg vil ikke si navnet på restauranten, fordi vi vil ikke bli saksøkt. Det, nei. Men jeg kan i hvert fall si så mye som at dette er den laveste ranka på TripAdvisor. Okay. Folk skriver aldri i helvete dra hit. Folk har funnet hår i maten. Asch, det smaker oppvaskvann. Oh. Kjøttet er så seigt at du får ikke tygge det engang. Jeg kan bare si med en gang at jeg tror vi kommer til å få renneræv til helvete. Og bli matforgiftet deluxe. Yeah. Så er du klar? Yeah. Klar for eventyr? Ja. Yes. Ok, så vi har funnet restauranten. Jeg er rimelig skeptisk nå. Nei, ikke sånn. Det ser jo fint ut. Det ser jo bra. Ja, men det er derfor jeg er så skeptisk. For det ser fint ut. Så det første jeg og Nora merket, det var jo at det så jo ganske fint ut. Det var jo, ja, altså jeg hadde sett for meg et høl. Men det så jo ganske greit ut. Det var liksom fin belysning, koselig vibe, nusselig. Men det var jo ikke en kjeft å se. Og det er litt sånn, du er på et kjøpesenter. Et folksomt kjøpesenter, og det er ikke en sjel der. Jeg tror ikke det er sånn veldig godt tegn, sånn, for å være ærlig. Ok, så vi har kommet oss til restauranten nå, og jeg og Nora ble egentlig ganske blown away, fordi det er fint her, liksom. Det ser ikke så aller verst ut. Det er liksom koselig vibe, kan man si det. Vi har akkurat fått menyen. Ja, menyen er litt sånn... og jeg er litt sånn livredd for å bli matforgiftet. Hjelp. Så som dere så, vi fikk satt oss. Vi fikk slengt menyene på bordet, og ikke så vidt et hei. Da, hei. Og så stakk servitøren igjen. Det var ikke noe hei, velkommen, har du en fin strålende dag, nydelig liksom. Det var bare, det var ikke et blikk engang. Så det var litt sånn... Hæ? Ok, så det første vi merket er at det er helt sykt overpriset. Det er liksom jævlig dyrt. Stekt ris er oppimot 200 kroner. Du får det lett for 50 kroner om du skal lage det selv, liksom. Og jeg blir bare litt sånn der, dere har én stjerne på TripAdvisor og overpriser det som at dere skulle hatt en Michelin-stjerne, liksom. Altså, nei! Vi forstod ikke helt det da, og så tenkte vi ikke, this gotta be good, fordi at det her er jo dyrt. Så jeg kjente at jeg egentlig var rimelig stresset for å få salmonella opp etter vegga, liksom. Altså, jeg var så redd for å bestille kylling, fordi kylling får du deg det, og det er dårlig, altså, det er ikke bra. Og jeg tenkte også sjømat, altså... Jeg har ikke tid til å bli dårlig nå, liksom. Så jeg tenkte, nei, sjømat, greit, den står jeg over. Men vi gikk for en seifrett, som da var stekt ris med biff, og gul currynudler med kylling. Jeg hadde egentlig sykt lyst til å bare bestille masse random shit, for å se, liksom, ok, er dette bra? Men så overpriset som det var, altså, hell no, det var ikke verdt, altså. Ok, så vi har akkurat bestilt to retter. Vi har bestilt stekt ris med biff. Var det det, Nora? Ja. Stekt ris med biff. Og så... Oi, det kommer det allerede. Ok, så første rett kom etter... Ja, hva var det? 3 minutter? To. Dette er jo mikro. Dette må jo være noe mikro-greier. Altså, look at this, guys. Det ser ut som first price, ja. Sånn artig gul og mais. Ja, right. Og det, altså det her er seriøs mikro, liksom. Ja. Man får ikke maten samtidig, det er litt sånn...
Vi satt jo der og ventet på maten vår, og altså dem som jobbet der, for det første var de sure, for det andre så stirret de oss ned. Altså det var gloing fra topp til tå, og jeg ble jo ukomfortabel av å sitte der. Og det var ikke fordi vi satt, hallo vloggen, med et kamera. Det var uansett hva vi gjorde, altså så sto han servitøren sånn her. Han var helt snære. Så kom jo den maten etter, ja, 1, 2, 3, 30 sekunder. Altså, hæ? Jeg tror heller ikke det er sånn veldig godt tegn. Når liksom, du har bestilt for ett minutt siden, og den kommer på andre minutt, liksom. Det ringer litt sånn bjeller som mikrobølgeovn, ferdiglaget, ikke fersk. Dette har sikkert stått i 50 dager, og vi får det servert nå. Altså, det er tankene mine bare... Jeg fikk jo maten min sånn 5-10 minutter før Nora, så min mat hadde jo rukket å bli kald før Nora fikk sin mat. Og det er også litt sånn, klarer ikke å beregne en gang, liksom. Det er sånn... Han servitøren stirrer så jævlig på oss. Ja, dette blir spennende. Kanskje vi driver med funky business. Ja, skjønner vi driver med noe funky business, ja. Det lukter godt. Jeg synes det lukter jævlig digg. Ok, det her er noe... Hva var det det var? Nudler med gul curry? Ja. Ja? Og kylling. Ja. Det ser så lur ut. Ok, så da har vi maten vår her. Jeg er drit. Nervøs for å få et langt hår. Ja, vi må smake samtidig. Jeg vet ikke hva jeg skal begynne. Åh, det ser jo... Jeg er spent på om det er liksom kaldt, varmt. Ok, er du klar? Ferdig, gå. Min var jo fylla. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal tyde det her. Det smaker ingenting. Ingenting. Det var liksom ikke jævlig. Det smaker ingenting. Det smaker jo, og så er det gigantiske biter, ja. Men ok, jeg må smake på kjøttet da, som alle har beskrevet som så seg. Jeg vet ikke om det var ganske fersk. Det er jo sånn... Bra, liksom. Jeg vet ikke, ass. Ok, skal jeg smake på din, og du er min? Du må ta med kjøttet. Så begge på salmonella. Ja, jeg vet ikke hva den eneste. Ok, så her har jeg Nora sin rett, holdt jeg på å si. Ja, det lukta ganske godt på den, liksom. Men... Kyllingen var ikke så dårlig. Nå kan jeg smake på min, da. Det smaker brent, ja. Og det er ikke noe smak, bortsett fra brent. Det blir så mye også, vet du. Jeg er sulten mot det jeg spiser. Det er så definisjonen av det. Det smaker skikkelig, skikkelig brent. Åh, det smakte ingenting. Nei. Så er det liksom gigantiske biter. Du får ikke hele den i kjeften, skjønner du? Jeg var mildt sagt ikke fornøyd og ikke overbevist over min rett, og hadde jeg ikke vært sulten, så hadde jeg tatt en bit og sagt vær så god. Men jeg er sånn person, jeg klarer ikke å være uhøflig, skjønner dere? Jeg er sånn, får jeg spy på tallerkenen min på en restaurant, så sier jeg veldig godt. Så er jeg, altså, skjønner dere, jeg får vondt i hjertet mitt, fordi at jeg vil ikke skuffe dem. Men dette var ikke bra, ass. Oppi min rett så er det også noe som ser ut som et hår. Det er ikke et hår. Er det et hår? Men jeg ble så tatt på senga av, jeg bare tenkte, nei, det kan ikke være et hår det her. Så det var ikke verdt å filme en gang, for jeg bare tenkte, nei, vet du hva? Det går ikke, men vet du hva? Etter jeg leste på TripAdvisor at det sto hår i maten, så tenker jeg nå, det var hår i maten. Ok, så ikke nok med at maten er skitt.
så, og vi er ikke kresne mennesker. Vi liker alt liksom, så når det er dårlig, da er det dårlig. Og det er sånn, vi har en så mye bedre Kina-restaurant på Lille Nesodden liksom. Det her er Oslo, det burde vært bedre enn det her liksom. Og servicen er helt, altså, de står på telefonen, de gidder ikke å se på oss når vi kom, så de bare slang menyene på bordet og bare, nei, og så stakk de. Se, han bare står på mobilen. De kommer ikke bort og spør liksom, var alt greit, var det bra? Det er så dårlig service. De gir helt faen, liksom. Jeg føler at vi må spise litt. For at ikke vi skal se som grusomme mennesker som bare har latt det ligge igjen, liksom. Men det her er ikke bra, ass. Du får liksom bedre nudler på Deli de Luca. Du får bedre nudler på Deli de Luca, liksom. Sånn. Og jeg lager bedre stekt ris hjemme, liksom. Tanken på at vi har betalt 330 kroner for det her. Det er jævlig overprisa. Det er så overprisa. Det er helt sykt. Altså, 330 kroner liksom. Alt vi kunne fått for det. Det er bedre mat på makkeren liksom. Altså, fy fader. På restauranten så var det heller ingen do, som også trakk veldig ned. Fordi jeg har lært noe, og det er det at du kan gå inn på doen på en restaurant og se hvordan restauranten er. Hvis dere skjønner hva jeg mener. Fordi er det godt renhold på en do, så er det som oftest godt renhold på restauranten generelt. Mens der var det ikke noe do. Og det er jo egentlig kjemperart, fordi har du sitteplasser et sted på en restaurant, så er du egentlig pålagt å ha do. Det var det da altså ikke. Så det var jo kjempefint. Du, nå står jo i kassa på telefonen også, liksom. Alle, altså. Hva? Jeg skjønner hva folk mener på TripAdvisor. Hold deg unna! Ja. For det her er ikke bra, i det hele tatt. Og det er, jeg vet ikke om du så det, men kjøkkenet er sånn åpent på en måte. Så det ser så jævlig ut. Og det er så rotete der inne. Det ser så skittent ut inne på kjøkkenet her. Altså, vi kommer til å bli så dårlig i morgen, vi. Altså, av Nora ut av 1300 restauranter i Oslo, så er dette den dårligste. Det sier litt, liksom. Ja, det er ikke mye bra, da. At dette ikke er bra. This is not freaking good. I tillegg så var kjøkkenet helt disgusting. Altså, fordi på en måte det var et sånn åpent kjøkken. Du gikk og bestilte maten, og så kunne du se rett inn på kjøkkenet. Og det var ikke et vakkert syn, for å si det sånn. Altså, det var så mye rot. Det var så, alt sto åpent. Det så bare ut som et big fat mess. Og jeg bare tenkte, når du skal ha det så grusomt på kjøkken, så bare lukk det liksom. Ikke ha det åpent for offentligheten til å se. Og jeg prøvde å filme det, men jeg tok ikke sjansen, fordi altså, hadde de sett hva vi holdt på med, noe de helt sikkert forstod også, så hadde vi blitt shitty på hu og ræva ut, og jeg ville heller ikke risikere at de spyttet i maten vår. Så jeg prøvde å filme, men hun ene servitrisa, hun sto og følte med på oss, så det var ikke lett. Men jeg skulle gjerne hatt et bilde av det kjøkkenet, for det så ikke veldig innbydende ut, for å si det sånn. Og hadde jeg sett hele kjøkkenet, så tror jeg nok jeg hadde latt maten min stå når jeg fikk den, og gått ut derfra, for å si det sånn. Så da fikk dere se vår restaurantopplevelse på Oslos verste restaurant. Jeg er sykt skuffet, eller jeg er jo glad, fordi at det stemte. Det er Oslos verste restaurant. Helt nasty, helt grusom. Minus 100 av 10 for den av meg. Fordi det er det verste jeg har vært borti. Altså, det er overprisa. Det er helt grusom service. Det var ikke noe de kom ikke bort og spurte om. Hvordan var maten? Ha en fin dag. De sa ikke ha det til oss. De sa ikke hei til oss, basically. De sa ingenting. De sto bare og glodde på oss. Det var skikkelig ubehagelig. Kjøkkenet så helt grusomt ut. Maten smakte helt grusomt. Jeg blir helt opptatt over at det finnes sånne restauranter i Oslo. Det burde da vært bedre enn det. Men jeg vet i hvert fall nå hvilken restaurant jeg skal styre langt unna og ikke komme tilbake til. Fordi det var
ikke veldig bra, altså. Men opplevelsen var jo lettest i seg selv, og jeg håper at dere likte dagens video og syntes den var underholdende. Har dere lyst til at jeg skal gjøre noe lignende igjen, så må dere mer enn gjerne gi videoen en tommel opp, legg igjen en kommentar, og selvfølgelig abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Så gleder jeg meg veldig masse til vi snakkes veldig, veldig snart igjen i min neste video.